I dag skal vi gå gjennom hvordan du bytter slange. Det en viktig ting du trenger å kunne når du ute og sykler. Først begynner du å ta av hjulet. I dette tilfellet en stikkaksel. Sett den tilbake, så du ikke mister den. Så, når vi har hjulet av, slipp ut all luften som igjen. Når luften ute, så vil dekksiden her falle ned i felgen. Der det litt bedre plass. Du kan hjelpe den litt på vei. Slik. Ventilen øverst. Ta tak i dekket. Og vri selve dekkanten over felgen. Du kan da dra av dekket med fingrene hele veien rundt. På den ene siden finner vi ventilen. Her, her. Og ta ut slangen. Da har vi slangen enten lappet eller har tatt ut en ny slange. Sånn som det nå, så blir den veldig vanskelig å få inn på en ordentlig måte uten at den bretter seg. Så vi må ha luft og form på slangen. Den skal bare pumpes sånn at den rund og fin og i formen. Så har vi hjulet. Ventil hullet opp. Sett ventilen nede. Og legger slangen helt inn i dekket. Da har vi fått alt inn i dekket. Foretrekker jeg å snu det opp ned. Ventilen ned. Og begynne å legge dekkanten innenfor felgen. Ta den gjerne i fanget sånn. Dytt dekket over. Og den siste biten kan være litt hard. Avslutt oppe ventilen, der det minst plass. I flest tilfeller vil det gå greit å dytte den over. Hvis det veldig trangt, slipp ut litt av luften du hadde for å få formen. Og pass på å holde dekket nede i felgen. Da det bare å pumpe. Nå pumpe til ønskelig trykk. Husk å lukke igjen ventilen. Sånn. Få akselen ut igjen. Pass på da alt av navdeler og bremseskiven, at dette glir enkelt inn. Fest hjulet. Sjekk at det går. Og sykle videre. Thank you.